think that's what the Lord is here. The Lord did to you, now you won't score, you won't see you. Inte någon att knälla tillsammans med så mycket hon har. Ja. Men hela dagen blev han så förbannad på sin fru och säger så här: nu läser jag ut och hänger upp mig, käre djäkel. Då sa hon: jo, men då må du ta på den ren korta så jag inte behöver skifta på liket, sa hon. Jo, det var just vad det var. Jo, det. Så jag inte behöver skifta på liket. Ja, det var roligt att så många hittade vägen hit här idag. Och nu tänker jag, ni är lika nyfikna som jag på vad det är de här har på gång. De sa jag måste vara lite blyg i början. Så modern sa till sin dotter, ja just precis. Ja, du måste vara lite blyg och inte ta det allt den första natten. Dagen efter då sa morsan till sin svigerson: nu tänker jag, ni har haft en riktigt trevlig natt tillsammans. Ja. Och jag sa hon, men hon var nog lite blyg. Hon ville inte ta av sig hatten. Ja, det är så. Men något av guden, ja, den ska man ju ha kvar. Så ner för moralen och ögonen och det där. Men hur är du, spelman? Nu måste ni spela upp med dragspelet. Turistinformasjoner presenterer nå første avsnitt
i serien om charterturismens välsignelse för närmiljön. Detta är kapten Skoglund med beräknad nå landning på Krokheia travbanan om cirka 30 minuter. Detta avhänger av självfull behag om inte kvistar spikertornet under inflygningen. Kroken äger flygsällskap operatur nordöver från den spanska solkysten. Det Krokheia har vore så någonlunda och tacka för denna gången. I tillägg håper med att den värsta angsten de kan ha gett sig innan de kan ska hem igen om en veke eller 14 dagar och att de kan uppföra de kan som folk. Med information vi de kan få av guiden de kan ska vägen från flygplatsen och till hotellerna. Tack! Hei alle sammen! Hvor er tilbake på høyvognen? Ja vel, flott, det må dere ha fint ord, eller? Nydelig! Vår sjåfør her framme på hesten heter i dag Olav Grundesund. Og dere best klapper maser, dere skal ikke gå til flyplassen etter oppi. Hvis ikke vil klappe til senior Grundesund, kan klappe hesten. Klapp maser! Mitt navn er José, rektor i videre spøkelsesiden. Jeg skal på tur mot hotellet fortelle dere om Krokheias forskjellige tilbud til dere i ferien. Vi skal kun innom to hotellene, Folkevang og Folketos. Folkevang og Folketos, det tar kvart en time. Folkevang har mer eller uten utsikt til hinneristvei med av- og tiltrafikken. Siden når vi tar litt med pakk på Folkevang, vi reiser til Folketos. Og Folketos er uten strømmen og vann, men lukter sentralt billettmerket ubetalte regninger spørsmålstidene. Vi har masse utfluktene for dere hele ferien med i morgen første. Det er en dag stor utflukt til grensetraktet mot fiendentlige stammene kallet Sandevann. Vi møter der Båtesor idrettsleder, som viser oss bilspor på stor plen. Han forbanner og hopper opp og ned, og dere kan ta til det. Så har vi på mandag vel? Nei, ikke mandag da. Ingen tør kroke på beina så tidlig etter helgen onsdag. Vi reiser til NSB-stasjonen i Nederlandsvannet og møter ansatt kallet Tornerose. Eller Sleeping Beauty Sovjet. Vi skal le og bli fortalt og ikke skjønne hvordan holder ut. Så reiser vi til gamle tom for kafé kalt Lorenza. Veldig populær bestemmer folk hvis vi vil være med. Og kanskje vi rekker innom Neselandsvannets spesielle brødmann, som ordner nydelige bretting med tradisjonell seig i skorpen, ja. På torsdag reiser vi til lokal håndarbeidsfabrikk, som lager masse låtende ting, som mista ull, tarantellos. Og der vil det være forsiktig kjøpe overhovedet ingenting. Ellers blir tatt med buksa, det som gikk er veldig tidlig. Det er nordflokten tidlig tårnet av Norge, før sleit instrumenten ankommer. Så har vi vel kveldsopplok på torsdag til byggherre Jarede Solebakk. Han viser gammel aske og forteller skrekkhistorie. Og hvordan han nå bor i Casa del Fuego, eller Bosforfram. Så avslukkes opplokten oppe hos Knut Olav Sandenes. Eller som sier her, Gotten Gjøg. På fredag har vi to arrangementene. Først omvisning på stor trestøy kallet Neselandsvannet Trelast Sagerbro. AS, AL, vel. Hvor vi er heldige av ferdig innspill kommentarene av kjente Ernest Haugland. Og han forteller historien om store stygge orden. Om kvelden vi plasserer oss i stue hos Enoch Tobiasse. Og ble fantastisk trafikk i Norden for på tro. Jeg glemte å si på onsdag vi også reiser rundt og forsøker å finne alle templer og flere hosene vi kan. Og følge en stor ditt konkurranse egentlig for mange. Flotte premie, enkel beverkning, ta med koppen som sier i miljø. Da er vi framkommet til lørdag. På morgen. Det er utflukt med interesse geolog. Vi reiser i gammel grosdag. Og får vite at her lager gamle krokingene gros i faste formen til eksempel tak og sånt. De har ikke mye fare med, men leier mot kikkerter. Så vi kan spionere på nabo, som etter tradisjon her, eller på avstand se Montana selv Diablo, eller som sier her, djevelknappen eller trollekjell.
kveldsomflott på lørdag, altså høydepunktet lørdag. En kveldsomflott kallet Neselandslandet kveld, hvor vi reiser til kiosk kallet kos. Og kosa oss. Meste hverandre ikke så mye maten, men likevel. Så avsluttes omflotten med window shopping, hvor vi rosler bort til Ted Gilsens butikk, og tar utenfor og skygge med hender og ser inn i en enorm varotvalg. Og kanskje, jeg sier kanskje vi bare er så heldige å få å se en innfødt barn rasere telefonkiosken. Det var utflukte, så har vi fritidsaktiviteten for egen hånd. Dere kan hos oss få delet folkevagn og folketos, leie tomme slaskanner. Og reise til samme virkelagere på Neslandsvannet, og kanskje kjøpe 2 liter bensin, kanskje. Dette er morsomt hvis store gruppene reiser sammen, eksempel 15-30 stykker, og gjemme seg. Men gå fram, akkurat en etter en, og akkurat bensinfylledamen satt deg i en bak kasse. Dette kan gjøres hele uken klokken 9-17, og hvis veldig blink med planlegg og gjemme seg godt, kanskje man holder damen for nark utover kveld. Til slutt er hos vi morgen tidlig. Vi har i morgen tidlig kvart over 6 faktisk. Velkomst, ikke drink deg, velkomst dram. Under hjørnet bak taksjekk som tradisjon er, på hotellet Folkevang og Folketos. Vi vil ekstra til mase om våre utflukte, og dere velger drammen, heilebrett, 2 ganger kjørt, eller halve liter brygg bianco, eller som sier her, hvite brygge. Se på morgen! Du får gå inn igjen, du.
problemet, men det gikk ikke. Ja, det gir veldig forskjøpende. Jeg ser ikke ut som det hjelper. Nei. Men vi skulle få litt avlastning. Å ja, vi trøster oss med det. Ja, vi skal sende til Ina med en gang. Ja, det kommer være godt å få slappe av litt en gang iblant. Ja, nå kan vi ikke bli. Har du ordet på billigstand forresten? Ja, det skal jeg jammen si deg. Jeg var der i går. Fikk du kjøpt noe da? Vil du tro meg på det du at jeg blei helt redda? Blei du redda? Ja, visst blei jeg vel redda. Ja, men hvordan kunne det gå til da? Jeg sto da i kø vel? Ja. Tett som sild i ei tønne. Ja, det er noe litt. For å få noen gamle viepiller. Og der sto de, vet du, karer og kvinnfolk om i navnet. Ja. Jeg kunne tro folk var spennende gærne. Typisk sånn. Men da jeg endelig var kommet meg ut over køen, du. Ja. Da var veska mi åpna. Ja. Pengene var vekk. Det var ikke et øre igjen. Herregelig. Men merket du ikke noen fikla på det da? Ja. Ja. Det sto en kar baka for meg. Ja. Og jeg kjente nok det at han var til å fikle på meg, men ja. Jeg trodde nå det var ærlig hensyn. At han kan være så innforstilt nå, Fred. Ja, er det ikke det? Men det er nok forresten ikke bare folk som er frekke. Hvordan da? Så du ikke avisa? Om den reven som krabba opp under dyna opp mellom beina på den kjæringa oppe hennes her? Ja, det er vel vanlig det. Kan du ha med rev i senga du er? Ja, det er jo sånt vanlig. Dette var du en firbeint rev, det altså. En ekte handrev av det. Den historien jeg må huske deg, kjære. Men nå skulle han også få noe se, det var hanreven. Jeg vet ikke, men hun slåta lyset kanskje. Men nå skulle han opp i senga og gjøre det da. Nei, du kan så spørre. Ja, forresten, jeg tenker Agne Reise. Hvordan da? Du vet, reven har noe ondt på seg for å være snak etter høne. Ja, når... Passasjerene, det grua seg i blokk, og da jeg kom til sans og sans.
plass igjen og sider med litt pluss. Og hva skjer det glad vi ikke har blitt fadderbillet? Ja, tenk for en blamasje, det må aldri mer skje. Du vet at her i bygda skal det mindre til enn det. For overføre mannfolka, men jammen ble jeg glad. Da bussjåføren sa han ingen penger ville ha. For han hjelpte meg ransel og av smil og valu. Og sa vi kunne gjerne tatt en liten ekstra tur. Jeg sa om du koser deg så skal det aldri skje. At jeg skal glemme trusa med. Måtte jeg ha et passe.
rasende navn, spør du meg. Og først tenkte jeg å kalle dem for bærfisen. Men etter den første testen, så fant jeg det fengende navnet, som var meget passende. Fanrøske. Når du sier det så, nei. Jeg har ikke hørt maken her. Få låne en rompinn, så skal jeg hjelpe deg.
Fredrik, nå gjør jeg åpning av navnet. Kan du se. Ja, Karasjokk i Lindesnes, vandre folk med triste fjes og savner ekte kjærlighet. Oh, yeah. Vi er kommet hit til verden for å elske, åssen skulle det da ellers gått med den? Men nå er jo alle mennesker rebelske, og med rosen for den homoviruset. Ja, nå har de sannelig og gudskjelov en gyldig grunn til å slutte med det tøyset for ei stund. Ja, det var noe gav av det. Nei, de kan må legge mer andakt i kjærlighet, altså. Vi kan ikke drive den her AIDS-kampanjen så det blir en komedie her i driten. Tror jeg ikke det. Så du ikke han presten på TV-en som delte ut kondomer etter menigheten under gudstjenesten? Det var å lage komedie der Kåre ventet at vi var ferdig. Det tror jeg ikke. Gjør en kom for han her, da. Fra Lindesnes til Karasjokk vandret triste folk i flokk i kjærlighetens ragnarokk. Du, det ringer på døra. Hva sier du? Det ringer på døra. Å, ja, ja. Kom inn! Helserådet og medlemsfakultetet.
De støtter oss moralsk, og de har bestilt varer av oss nå etter mål. Ja? Ja, hva lager dere da? Vi har startet en kondomfabrikk. Det produksjonsavdelingen. Ja, det har jo medarbeidere av oss. Hva lager dere da? Vi strikker kondomer. Ikke sånne pinner. Tørrgjørningene. Sammenheng. Det er riktig nå, for de har sammenheng, tror jeg. Ja.
Var det samme, ikke? Det produserer nå på dagen kloroformer. Og kveldene. Ja, nemlig sent om kveldene er jo kan det bli ille æren med folk hvordan vi skal bruke disse. Sånn at vi fra sikker får bygge opp en kraftig og arbeidsvillig lærerstand igjen. Ja. Men kan dere avslutningsvis fortelle meg hvordan det begynte med? Ja, sånn til å begynne med. Ja, Ola har fått å si det til meg en dag, et... Nils, ja. Ja, det er så det. Riktig. Jeg er i grunn like late, jeg og du, sa. Like forbanna late, sa. Ja, det er nesten så ordentlig lærer. Ja, takk for det. Ja. Thank you.
meg godt å kjøpe ei ølflaske til hver dag, vet du. Og det var godt. Jeg tenkte det kunne være godt å ha nå når vi skulle ligge her og sole oss. Denne sola her, altså, den er så god. Den er rimelig, jeg. Ja, hvis det er over det. De ikke betaler sånne dyre solpinner, de kan ha det gratis. Nei, det er da bare dumt. Tenk, i dag kommer Tulla og Sandborn hjem fra Spania-turen. Jeg lurer på hvordan de har hatt det. De har sikkert hatt det fint. Varmt og godt og... Ja. Men til neste år, da reiser vi hjem til Mallorca. Jeg tror ikke jeg orker. Men tenk å flyge da. Flyge? Ja. Vi flaude vel nok i ungdommen en gang tur. Det tenker jeg så greier seg. Nei, sånn, men når vi flyger og dette ned hvor som helst. Nei, sånn, men. Oi, du er litt på siden som ikke har fått deg. Nei, så koselig. En gøst unna må du ha lagt på deg. Det var det. Er det bare lurt? Ja. Har du så gammel en navn, du da? Jeg så broen du er blitt der. Ja, hadde jeg gått med på et solstudio i kroken. Men du har forresten lagt på deg hvor mye broen du er. Ja, kjære vene, det er rart da. Så mye godt som de har ned på dette her gatekjøkkenet til Odd. Ja. Der peiser de oss opp, kan du tro. Med is og sjokolade og brus og all slags godteri. Og så gikk det på. Da skal de ha fettet av oss igjen. Og slankekur. Botislim. Du snakker om forretningssans. Ja, men hvordan skulle de ellers fått ut å lønne seg da? Men denne sola, det må være fine greier altså. Det er jo broen som er greker i fjeset. I fjeset? Se her! Men det var ingenting mot å øve på Rodos i fjor. Snakk er om slankekur, altså. Sov ikke en natt så lenge jeg var der en måned. Ja, sov du ikke? Nei, Jesus, som kunne få tid til det da. Så mange spreke mannfolk som du hadde. Det var det kanskje lese i VG, Lian Dahl, som kvinnfolk er fra Nordensjøret og lærte den der siden du var her. Men du vet, sånn kan ikke gjøre her i kroken. Bare langs en flat tango, så blir det folksnakka din. Var det kanskje sol der da? Sol, ja. Men mannfolk har skygge fra sola, så det er bedre med solstudio på den måten. Du ser et slankekurs før jeg restet til Rodos, men det kunne jeg ha spart med før. Tenk, det kom på 1000 kroner kilo. 1000 kroner? 1000 kroner kilo pluss moms og blader. Nei. Og du vet det, jeg hadde ikke tid å gi. Nei. Men nå skal jeg forresten fortelle deg noe der. I går så syklet jeg bein på en far, som ramlet i brøft av begge to. Nei, hva sa han? Hva sa de? Hva sa de? Du syklet sånn? Ja. Og jeg har syklet siden jeg var 6 år, så vi ikke skal trene seg da. Ja, det. Ja, men jeg har jo gått, så jeg var to som skulle ha treninga jeg også. Ja, ja. Så sa han det. Og så spør han om ikke klokka da, da han hadde børstet meg på ryggen. Ja. Ja, vi er 10 på 6, sa jeg. Ja, men den er ikke riktig, for vi er 6, sa han. Ja. Jeg stilte dem ned til tidssignal til middag, sa jeg, og det er jo ikke galt, sa jeg. Nei. De er galt, sa han, og vi er riktig, sa han, og tidssignal, sa han. De er galt, sa han. Hva sa han? Og de ble det så vondt, og så sa jeg, skal jeg kjøre på deg en gang til, sa jeg. Han drakk seg
Herregud, alt skulle han din herre gjøre da. Hvordan har dere hatt det her forresten mens vi har vært vekk? Nei, her er det bare vore vind og surt og kaldt. Jeg hadde ikke bort for den sola der, så vet jeg ikke om hun skulle ha gjort. Å nei, jeg får da jammen med å være glad med om jeg kan komme til Kragerø i verste trusestimen i sommerferien. Det er greit. Men tror du ikke vi kan få en tur til Brentøy til sommeren da? På Hamnøya, nei, det gikk han vel. Men det er det bare hinste, tenker jeg. Åh, men det skal jeg sannelig meg si at det var i Spania også. Ja. Nei, jeg sa, men jeg... Nei, nei, ja, la meg ha igjen den pæra mi. Thank you.
Hansan, miljoner
kan vi får i år, jeg vet, så blir vi så sure, vet du. Vi har aldri så langt hår og skjegg, så må vi vel det. Ja, da du sier det sånn. Nei, men i all verden, hvorfor i all verden har de flagg oppe i toppen på juletreet her i stranda da? Nå, hvor så fjottelig! Vi har jo ikke gjort det tørre. Nei, da du sier det sånn. Det kommer Svensson. Ja, forkyld meg, det kommer Svensson. Skal vi spørre han? Ja. Du, Svensson, hvorfor i all verden har de flagg oppe i toppen på juletreet her i stranda? Noe så fjottler, jeg har ikke tørrel. Nei, det er noe spesielt med tørreling, jeg vet ikke. Men jeg har ikke tid til å stå her og snakke om slik noe. Få ta dekka opp i toppen nå. Thank you.
Hey,
god afton. Hejsan, hejsan. Står ni ute med affärer, ja. Eller? Ja, jag snokar mån finne på för att överleva, vet du. Jag ska säga det, Albert, att det är fader. Den röskar inte så heldig jag som han där miljonären Fullmark, vet du. Han fick 150 000 han. För att överta en kunkad bil. Kunkad bilförrättning uppe i stranden. Det är fint att få sig, ska jag säga det, på Kong Salom och Jörgen Hattemacka. Och det är just på det. Ja, det är väl det. Men man stackar slita och sträva. Nå, sen vi 30 år, vet du, då gick vi arbetsledig runt på vägen och sälte färsk sill. Ja, det kommer jag ihåg. Ja, det kommer jag ihåg. Men det kunde de inte göra andra fyra än om vintern, vet du. Men så hade sillen öppnat. Men du ska säga det, jag har slått mig på hälsoposten. Det är tingen, vet du. Det ser jag mycket rart. Nats, heter det är fint för ett eller annat. Och så har jag kråkebollar om. Den är fin, vet du, det är karan som brukar den. De som har blivit lite slappe då, så är det de brukar det. Och det är en grusom rugg igen. Och så här så är han med slimte ifrån Kina. Det är ekonomityppen då. Så har jag den lite mer luxuriösa varianten här, den är fin, den är dyr, den är jäkla dyr, den är väldigt få som köper den. Men han är fin att ha och se på, kan du veta. Och så har jag motto då på förrättningen min, hälse ut med folket, säger jag. Ja. Men du, den där slimten du, ja? Den får sondera tydliga fruntimmar. Ja. Du kan väl i grund säga att det är de lite uppvuxna tygor som köper bäst av det. Ja, men du ska säga det, jag glömde att nämna själva succévaran vi. I askakoken, det ser du. Folk är blivit hajf garnetten igen. Särskilt kvinnfolka då. De vill ha en sprek samverk av dina skönner. Och denna här vara här, ska jag säga dig. Den är inte koka på hängbjörk. Den är koka på färske skudd. Ja, jag kallar den, jag har sett namn på den här, skönner du. Jag kallar den för Karl i Hagen. Jo. Men det är väl bara att den är så lätt om när det är på folk. Se det borte, se det kommer dig som har känt annonsen i Kragerö Blad. Och jäkna tis. Hejsan, där kommer kunden, ja. Jag vill ju ha en flaska efter mannen min. Och kostar den? 50 kronor. 50 kronor kostar den, men du får pengar igen hvis den inte har virkat på en vecka. Jo. Och har jag det och du, och sen kan du skicka ut på mig. Ja. Då vill jag anbefala magnumtypen. Denna här magnumflaska, hvis du köper den, så får du den för akkurat samma prisens foto. Det är dagens tillbud här. Jag slår till. Ja, gör det. Det är det fint jag gjort, vad är det? Det är så sådana röksar du. Det är skicklig vare. Det är gott vare, vet du, herlighet. Men en ting jag må säga dig före du går. Han må dricka ett glas morgon kväll, alltså. Ja vel, vanlig sån mjölkglas. Ja, du må ikke være for stor, så kan du bli fett for det. Så passelig, ja. Du ser selv, altså, det virker vei. Ha det bra. God dagen. Heisan, her kommer de. Jeg ville gjerne prøve med askekoken, de kan si. Ja, kjeda, som en annen bur i sammen med. Er det noe til? Ja, den heter du Karl i Hagen for oss. Hvorfor kaller han for Karl i Hagen da? Ja, det skal jeg sige deg så her. Nå skal de lyssna til meg. Det er tyvärr inte något annat än en falsk illusion. Jo. Her er min adress, om ni skulle bli med. Men du ska säga det, alltså. Du får pengen igen, hvis han ikke rinner på en vecka. Åh, sier du det? Oi, ja, altså, vi har en flaske Karl i Hagen, da. Hva koster det? Det koster 50 kroner. Ja, men det er vel billig for å få en 40-årsbretten samboer eller noe annet, hæ? Har du hørt på med dette lenge? Det har jeg hørt på med i et par år, har jeg ruslet rundt på dette viset. Og ingen har klaget? Det skal jeg altså si, det er så sant at det ikke er en kjeft som har klaget på dette her. Men det var en som la oss eit i Hauglandsgrenna, hun la skjære på bruksanvisningen. Og så ga hun samboeren sin dobbelt dose, så vet du hvordan det bare ikke er vei. Nå må du betale barnebidrag. Ja, det er din skyld. Har du blitt sånn ut av askekoken? Nei,
men den har hatt en medvirkans årsak. Han kaller han Yggdrasil da. Kaller han det, ja. Han kaller han Kar i hagen nå. Ja, fyrt. Ja, men nå skal dere ikke høre det, jenter. Dere skjønner vel det, at det asken. Asketre, det var i norrøn mytologi. Det var verdens tre, det. Og det ble kallet for Yggdrasil. Visste dere ikke dette, da? Bare vent, det har nok meg jeg skal snakke med deg om meg, jeg kommer igjennom en time. Men se der borte, det kommer den aller første kunden min. Det kommer den aller første kunden min. Ekstra prøveplass. Vær så god, vær så god. Her er det fine saker, skjønner du. Ja, vær så god. Ikke Karl i hagen god? Nei. Ja, Karl i hagen er god. Nei. Ja, du må drikke opp alt så fort du kan, vet du. Ja, skittlagt på da. Ja, gjør du. Men kom med. Og godt av vår blodvarm og vent deg så hei.
og blanda inn gul, som det var lett vi hjelpe drang før vi dro. Og så spanderer kaker og øl uten å forlange betaling. Jaha.
kunder som er blitt blakket av rentebyrdene vil få den høyeste innskuddsrenten hvis de får skrapa sammen kroner 100 og sett inn i banken. Alle sponsoravtaler med idrettslag som ikke har topptalenter av noe slag vil utelukkes til det dukker opp noen stjerner. Og så kommer tilbudet da fra Brandal og Tørdal Sparebank. Og sa du nå? Ja, Tørdal og Brandal Sparebank, naturligvis. Tørdal og Brandal Sparebank? Ja, nei. Brandal og Tørdal Sparebank. Det er det dummeste navnet jeg hører. Er ikke Tørdal i Drangdal kommune, eller er det kanskje for seg selv noe oppe i Heilander, eller? Ja, det er jo ikke rart. Ja, du er det rart. Det er smør på flest. Og kall det for Drangdal og Tørdal. Når Tørdal er i Drangdal kommune, det blir akkurat som å si Kragerø og Skåtøy Sparebank, eller Kjosen, Kroken og Drangdal Sparebank. Nei, det er ikke så dumt. Ja, men det er noe feil av når de kaller det Drangdal idrettslag, og det er fem andre idrettslag i bygda. De kan kalle det for Drang, sånn som det hette før i tida. For nå er det ingen som vet det lenger, i hvert fall ikke sånn politisk sett. Ja, men du vet at Tørdølingene, de hadde banken først i bygda, da. Ja, så la han heite Tørdal Sparebank da, for Tørdøl der. Ja, men sånn som Drangdøler og folk i Kjosen og Straum og... Skal de ikke ha noe vant i det? Det er nok ingen fare med det. Som er så jævla svært med det Tørdalsnavnet da. Jeg tenkte meg rebatt der oppe, eller? Ja, det virker som det er litt dreier i bruk, det er oppe. De stammer fra Halvar Gråtopp. Ja, vel. Og det er litt som ser til det kortskalla folkeslaget, da. Så la de få opp dobbelt gebyr, da. Men la meg nå få høre på det juletilbudet i Drangdals Sparebank, da. Ja, det var Drangdal, ja. Skal vi se. Ja, det er noe et juleønske det da ennå. Er det blitt ønske, da? Ja, det er et juleønske og juletilbud fra bankstyret, da. Og det lyder sånn at fra 3. til 6. jule, da, kan alle komme inn og se på banksjefens juletre, uten å betale gebyr. Det skulle ikke forundre om han har kanskje noe annet han viser frem her, han uten å ta gebyr for det. Det kan nok tenke at, men... Og så samtidig da, som de blir fått tildelt en kondom hver, på helslagets bekostning. Og hvis noen føler trang til å utveksle juleønsker med de ansatte, så må det skje etter avtale for et lite gebyr per ord, da. Per ord? Ja. Nå tenker jeg den samtalen her har blitt ganske dyr. Ja, skal vi se. Ja, stoppeklokka, den har stoppet på 9 minutter og 14 sekunder. Så ser vi da 10 kroner minutter, da. Og det blir jo sånn cirka 100 kroner mer enn av slitage på gulvbelegget, da. Ja, det var noe billig, det for så dyrt billett. Ja. Se her, jenta mi. Ta disse hundelappene her. De kan du ha for at du er så gila jente. Du skjønner, jeg har vunnet over 2 millioner på lotto, ser du? Åh! Ja, ja. Jøss, ja. Heier du det? Ja, men det var noe fint. Da er du heldig, men... Ja, skal vi... Bort til banksjefen, har vi sikkert ta imot deg nå. For han hører du er millionær. Ja, tror du det. Og jeg gleder meg til gebyret til kvelden. Jeg har gebyr med alle de søte jenter, da. Ta, ta, ta! Thank you.
også. Ja, ja, far, jeg ble for å synge litt grann.
Ja, jag tänkte nabokärringen av mig, du. Hon har suttit och väntat i 4 veckor och hon har inte fått timme ännu. Nej, stackarn. Men du får ta kläder. Ja. Vad feiler henne då? Ja, jag kommer klart. Ja, du. Ta inte det när hon ringde då, du. Hon är nog lite vanskelig blivit där. Ja. Nej, du skjønner det, stakken. Du skjønner, hon skulle hänga upp ett brudbild. Ja, så styggt och fel. Att det är himla att jag hade på vägen hos oss och vore mitt. Stakken, du skjønner, hon hade bara på sig en blåtöjskjole med raglant ärmar och blockekrage. Ja, så styggt och fel. Ja, så hade hon nu korsblitt fel stor bukett med rhododendroer. Ja, så hon skulle skjule magen sin med. För du känner det, doktor. Ja, att den ungen hon skulle ha, den var lysgrodd som Martine Bouret. Men hon förlade sig. Det värsta, det var någon man hennes. Ja, hon fan mig så lycklig. Han stod där han, i en dressur som han hade stått i konfirmation i. Och som han hade slått på festen i och fått julen i. Och det var ju godskrivet. Det värsta, doktor, det var, du vet, han var så slukörad och så sömnlig är den av mannen. Men det värsta, doktor, han hade glömt att knäppa smänken. Nej, stackaren stod på vivet. Så kände du det då, doktor? Att det var då hon krabbade upp av en taburett för att slå igen spiken. Ja, hon blev så sunden av sig. Ja, så är livet sunden. Så du vet att hon råmar sig denna spiken. Hon bommar och slog tummen sin blå. Ja, men det trenger du ikke lukte på. Nej, doktor, du skjønner det, at hun ramlet bakom og havnet i en kommodeskull som hun hadde glemt å skue inn. Ja, å, doktor, det var da hun brøt av seg lårpersen. Det skulle være herre, ja. Hun brøt av seg lårbeinet? Ja, tenk du, hun brøt av seg lårbeinet. Ja, og nå har hun fått og ventet i 4 veker. Det er helt. Du vet, han mannen hennes, han tør ikke å bo i denne bygda lenger, ikke det han vet du. Han reste momentant. Han gjorde det, ja. Ja, men du skjønner det at Ola Velaus er jo gammel kjæreste hennes, du. Hun hadde fått en gorskelig fin porselen valgt av han, og den datt ned og knuste, kan du skjønne. Stakkars Ola, du. Kjæringen var rest ifrå han her. Ja, hvordan da? Du skjønner, han var ute for en utgorskelig liv i ulykke. Ja, du skjønner det. Han satt ned i kjelleren en kveld, Ola, og skulle brenne seg en skvett med sprit. Ja, du skjønner det, doktor. Ola liker ikke dette kakset vi har på Ola. Nei. Ikke en gang dette kakset smiper på Østhylle. Nei, det blir jo litt svagt, da. Ja, det vet du. Men du vet, mens han satt det i staket, så eksploderte dunken. Og det vet du, tassen, den fattet opp imellom beina på Ola. Nei, han fikk 3 grad forbrenning på snurrbassen. Staket. Og du vet, han ringte til doktoren, men han fikk ikke svar. Er det ikke fel? Gikk han ikke svar? Nå, stakkars, en av de 5 doktere er i bygda. Ja. Ja, det var det. Men du vet, Ola visste noe som han. Du ser at han ringte. Han. Det. Nabokjæringa. Kjæringa på nabogården. Og hun er kjent for deg. Hun er en gode, gode råd. Så hun sa det til henne. Ta en lite skål med rømme, sa hun. Og legg snurrbassen din opp i det. Hjelp det da?
Mens han bøla med dette, så kommer denne unge husjævla hans inn. Hun tror at alle har sett dette, vet du. Hun ble bare stående der han og bor. Og så sier hun, hun er det sånn de kan fylle den. Thank you.
råstana midt under løpet og dreit. Heimatte med ei møkut rumpe, så er forbanna i taumane sleit. Se om de færdig! Du skynder seg! Stå nå stille opp. På V6-kupongen, der er du med. Kan du ikke stå stille der? Nei, stå nå stille der! Men da er vana så stygt som en kone, sto han og humra og flytet med. Augene lyste omtrent som en skone. Mest som han sa, nå passer du det. Så blåstakket han som en NATO-rakett. Den fæleste farten som folk hadde sett. Stå da, Stina! Hent deg, hent deg! Folk var helt ville. Ja, mest i ekstase. Da så jeg tydelig mannens i makt. Sjøl satt jeg kry og lot tankene rase. Og tenkte på hesten som skulle blitt slakt. Brubakken skulle ha slaktet han i fjor, og han Jakob Tveit skulle malt den til fôr. Stå på spill da! Kan du se? Først var det tanken å handle bort hesten, for det var søndig og sånn i her. Men kom det en hesthandler, trodde jeg nesten at han fikk en heim hos ei dyre kjære sjel. Jeg trena og kjørte hver eneste dag, men gampen var tung som en flodhest på lag. Stå nå stille da! Så fikk jeg sånn lyst til å prøve han på banen, sammen med andre som jeg hadde gamp. Jeg laga et drikke med heimbrent organ, og sa, vær så god, drikk du din gordovne slapp. Han skakka på haugen og slurpa og brakk, og brynska og knegga, som det tegnet på tak. Stå da still da, Petter! Kan du ikke stå still da? Heretter blir det nok velstand i huset, for pølse med lumpe på Krokheia vant. Og for ei lykke, ja, hør på det bruset. Hurra, har det vært flatland i dette her sant? Pølse med lumpe, gutten sin det! Nå blir nok kjæringa glad, skal du se! Stå da, Silda! Hent deg! Hent deg! Hent deg nå! Da måtte jeg jammen slå lens bak en buske, og lugga i luggen, for hesten var stav. Jeg vakna når kjæringa skreik, er du ruske? Nå får du bremse! Er du ikke bra? Pisser i senga og roper hurra!
skal som formann i pensjonistforeningen for Østgang sammen. Hjertelig velkommen. Så vi kan vite så bruker jeg å ha en sånn kosekveld en god iblant. Og altså, det er ikke å se så mange gamle og utdelte som har kommet. Og så har vi vært så heldige at vi har fått besøk av Broder Klemmelsen og den siden man sier, som skal omtale. Vær så god. Altså, det var ugoskelig gilt å se at så mange hadde funnet veien hit i kveld. Hjertelig velkommen skal dere være alle sammen. Og da når jeg fikk denne beskjeden om at jeg skulle komme til kroken, så ble jeg så glad. For her i bygda er det så mye glede. Men hvorfor er det så mye glede her, da tror du dere? Kan dere svare meg på det? Hvorfor er det så mye glade folk, skal jeg si dere? Ja, da her er så mye glade folk. Ja, ja. Men hvorfor er det så mye glade folk her, sier dere? Hvorfor er det så mye glade folk? Jo, det skal jeg si dere. Her er så mye glede, ja da. Her er det glede og sang og... Jeg tenkte at jeg skulle vise deg litt grann med her, i sammen med gullstrubene mine, som er gull, som vi får skjemt å kalle deg. Ja da, og da har vi laget en liten sang selv om. Den handler om sånn teltliv som vi bedriver. Ja, det er ikke sånn teltliv som dere driver rek med på Sørland om sommer, men det er helt andre slags telt med arbeider i. Men jeg har nok fått litt grann skøyeraktig, og så har jeg kallet det for en campingsalme. Ja. Og da vil jeg bare si til jentene mine, kom igjen, ja. Kom kun til meg, her er mitt hjem.
en tur til Fjell. Jeg har det så bra det sammen. Thank you.
Du.